Hei, og velkommen til orientering om kommunedelplan for nytt dobbeltspor Haug-Seut. Mitt navn Ken Ove Heiberg, jeg jobber i Bane NOR og prosjektleder på Haug-Seut. Først litt praktisk informasjon om denne typen møter. Siden et digitalt møte så vil det ikke være mulig å se eller høre noen andre enn den som presenterer. Jeg kan legge inn spørsmål underveis i møtet ved å bruke chatten til høyre. Vi har satt av litt tid på slutten av møtet til å besvare spørsmålet som kommer inn. Det kan være litt forsinkelse fra man legger inn spørsmålet til det blir publisert i møtechatten. Både på grunn av en teknisk forsinkelse og at moderator hos oss leser gjennom spørsmålet før det blir lagt ut. Møtet blir tatt opp, også spørsmål som kommer inn, så hvis dere har spørsmål som dere ikke ønsker å dele, skriv privat først. Da vet moderator hos oss at det ikke skal deles. Bare ta kontakt hvis dere ønsker et eget møte med oss, så skal vi avtale det når det måtte passe. Vi legger ut presentasjonen i etterkant på nettsidene våre. Vi har lagt opp til følgende agenda. Først så skal vi gå gjennom hva vi ønsker å oppnå med nytt dobbeltspor, før vi går videre på prosess. Og så blir en orientering om korridoren og hvordan dere kan gi innspill. Deretter tar vi for oss veien videre og hvordan du finner informasjon. Litt om hva vi ønsker å oppnå. I dag så har vi kapasitet til timesavganger på strekningen med ekstra tog i timen i rush til Halden. Haug-Seut er en del av Intercity-satsningen, hvor vi planlegger for en kortsiktig økning med 2 tog i timen, i tillegg til en økning med ytterligere 2 tog i både morgen- og ettermiddagsrush. På lengre sikt er målet 4 tog i timen. Vi skal også øke godskapasiteten og ha flere og lengre godstog og fjerntog, som er de togene som skal videre til Sverige. I dag så tar det 1 time og 8 minutter fra Oslo til Fredrikstad. Vi skal bygge innenfra og ut fra Oslo og sørover for å ta ut effekten av utbyggingen der kundegrunnlaget er størst. Vi får en reduksjon i reisetid med Follobanen og masseprosjektet. Videre så blir det jo i tillegg da dette prosjektet som til slutt skal få ned reisetida med om lag 3 kvarter til fra Oslo til Fredrikstad. Her er en oversikt over planprosessen. Vi har nå lagt fram et forslag til kommunedelplan som er på høring, og hensikten med denne planen er å velge en av de korridorene som vi har utredet. Og utredningen er gjort i tråd med planprogrammet som ble fastsatt av politikerne i 2019. Dette planprogrammet beskrev hvor mange og hvilke alternativ vi skulle utrede. Og det beskrev også hvilke temaer vi skulle utrede og hvordan medvirkningsprosessen skulle foregå. Videre så når man har vedtatt kommunedelplanen, så er neste trinn en reguleringsplan. Og i denne planfasen går man enda mer detaljert til verks. Man utreder i detalj og velger løsninger for jernbaneanlegget og tilhørende infrastruktur. Og det er i denne fasen at det endelige arealbehovet for permanente og midlertidige tiltak avklares. Det er først da vi kan gi en endelig avklaring på hvilke arealer som blir berørt av tiltaket, både midlertid og permanent. Og det er også først i denne fasen, altså i reguleringsplanfasen, at man vet nøyaktig hvem som blir direkte berørt av utbyggingen. Og da tar Bane NOR direkte kontakt med grunneiere for å gi informasjon. Grunneierne blir da formelt en part i saken etter plan- og bygningsloven. Også denne planen skal på høring og til slutt forhåpentligvis vedtas av bystyret eller kommunestyret. For å kunne starte prosessen med å kjøpe opp eiendom videre, så
må man være i prosess for i forkant av selve byggefasen. Og da er man også avhengig av penger fra Stortinget. Og det skjer via en investeringsbeslutning til slutt over statsbudsjettet. Når kommunedelplanen er vedtatt, får vi en båndleggingssone i påvente av videre planlegging. Det betyr at kommunen, sammen med oss, vurderer hvilke søknadspliktige tiltak som kan godkjennes innenfor dette området. Vi ser her et kartutsnitt over den båndleggingssona på Haug C ut i dette i området ved ny stasjon i Råde. Båndleggingssonen er stort sett en del bredere enn det arealet vi trenger til selve jernbanen og bygging. Årsaken er at vi trenger litt handlingsrom for å justere traseen når vi får enda mer kunnskap om lokale forhold og tekniske løsninger etter hvert som vi jobber med reguleringsplanen. Og vi får ofte spørsmål om hva det betyr hvis man bor innenfor denne sonen. Blant annet i forhold til vedlikehold av eiendom, og vi anbefaler at man fortsetter med vedlikehold og tar vare på eiendommen og verdien på eiendommen. Skulle det være sånn at man skal bli innløst, så er det markedsverdi som gjelder. Båndleggingen er gyldig i 4 år, med en mulig forlengelse på 2 pluss 2 år, altså totalt 8 år. Det betyr at man i denne perioden skal starte opp arbeidet med reguleringsplanen, ellers så foreldes kommunedelplanen. Vi har planlagt innenfor disse 3 korridorene, øst, midt og vest. Det er planlagt ca. 16 km med nytt dobbeltspor. Prosjektet inkluderer også ny stasjon i Råde, nye og omlagte veier, støyskjermingstiltak og annet som er nødvendig for å bygge det nye dobbeltsporet. Vi har tegnet ut konkrete traséer innenfor hver korridor og regnet på kostnader og sett på hvordan traséen påvirker omgivelsene. Litt mer om prosessen for hvordan vi har kommet fram til anbefalt korridor. Vi har utredet konsekvenser, både kostnadskonsekvenser og konsekvenser for miljø og samfunn. Dette kan for eksempel være dyrka mark og kulturminner. Så ser man på konsekvensen samlet og kommer fram til en rangering og en anbefaling. Vi har sett på risiko og sårbarhet, laget et klimabudsjett og en tilleggsutredning som går på hvordan tettstedet Karlshus påvirkes av stasjonen dersom den flyttes lengre vekk. Litt om metode. Først så har man registrert og kartlagt verdiene i området. For eksempel finnes det naturverdier som en amfibiedam, et vilttrekk og en rekke rødlistearter. I tillegg så har man friluftsverdier med turstier og pilegrimsleden. Landskapsverdiene vurderes også. Typisk landskapsbilde vises øverst i rådet. Ellers så tar man for seg nyretidskulturminner, helleristningslokaliseringer og arkeologiske funn fra jernalder og eldre. Vi har lagd en rekke utredninger og rapporter og plandokumenter som danner grunnlaget for kommunedelplanen. Og jeg har vært igjennom et omfattende arbeid med rapporter som ligger til grunn for videre arbeid. Vi har arrangert medvirkningsmøter hvor de som ønsker kan bidra med sin lokalkunnskap til utredningsarbeidet. Og så har vi lagd korte presentasjoner og filmsnutter som oppsummerer rapportene, som gjør det enklere å få en oversikt. Disse finner dere på nettsidene våre, som vi skal komme tilbake til. Nå skal vi se på noen tema fra utredningsarbeidet som peker seg ut med stor forskjell i konsekvenser for natur og miljø. Her ser vi landskapsbildet. Det gjelder også naturmangfold, naturressurser, blant annet.
Og her ser vi hovedsakelig påvirkningen av kulturlandskapet rundt Skinneflo og Seutelva som teller negativt. Korridor øst er vurdert som dårligst, og korridor vest som best ved at korridor vest ligger mer tilbaketrukket inne i landskapet. Det er få store enkeltverdier som blir sterkt påvirket av jernbanetiltaket, men vi har tre områder innenfor planområdet som har fått svært stor verdi, og som blir påvirket av ett eller flere alternativ. Dette er Seutelva, Korpeknotten og Arneberg. Arneberg er et område med rødlisteartede trær, blant annet hule eiketrær. Og Seutelva omfatter både Skinneflo og selve Seutelva med områder som har svært stor økologisk verdi, blant annet for en rekke fuglearter. Øverst til høyre så ser vi Korpeknotten som et område med verdifull skog, og som inngår i en ny verneplan for skog i Østfold eller Viken. Oppsummert fører alternativ øst og midt til størst beslag av hule eiketrær, spesielt ved Jonsten. Også nærføring til Seutelva påvirker negativt for korridor øst. Her kommer alternativ vest best ut med mindre beslag og mindre nærføring. Så har vi naturressurser, som handler om produksjonslandskapet og landbruket. Her er det hovedsakelig dyrka mark som gjør utslag for dette temaet. Det er spesielt verdifull dyrka mark i Østfold, og man har veldig næringsrik jord og lettdrevne jorder. Her har korridor øst nesten dobbelt så mye beslag av dyrka mark som korridor vest. Årsaken er at korridor øst går over store landbruksarealer, spesielt ved Rådesletta. Og større del av korridor midt og vest går gjennom skogsområder, og mer av strekningen er lagt i tunnel. Bane NORs beregninger viser at øst vil ta ca. 330 dekar, mens midt tar 230 og vest tar ca. 170. Den største forskjellen mellom alternativet når det gjelder friluftsliv, by- og bygdeliv, området ved Hisingby i Musangen, som ligger like nord for kommunegrensa mellom Råde og Fredrikstad. Korridor øst er vurdert som best, ettersom det har begrensa konflikt med store og viktige friluftsområder, mens korridor vest er vurdert som dårligst fordi det går gjennom friluftsområdet lenge vest. Alle korridorene er vurdert med noe negativ konsekvens for friluftsliv. Så har vi kulturarv. Områdene fra Haug til Seut er generelt veldig rike på arkeologiske spor. For kulturarv er alle korridorene vurdert som middelnegativ konsekvens. De største forskjellene er knyttet til Elvestad, som har et gravfelt helt nord i planområdet. På vestre del av Rådesletta, Kiel, som er en flott gård i Råde, og bygdeborgen Katrineklova. Korridor midt vurderes som best fordi den unngår konflikt ved Elvestad, Kiel og bygdeborgen Katrineklova, og har begrenset konflikt med kulturlandskapet rundt Skinneflo. Korridor øst vurderes som dårligst fordi det medfører inngrep i gravfelt ved Elvestad og en lang og svært uheldig dagsonestrekning på Rådesletta. Kostnadene fordeler seg slik for de prissatte konsekvensene av korridor vest. Lavest beregnet kostnad på 12,6 milliarder, mens korridor midt har 14,4 milliarder, og korridor øst har høyest med 15 milliarder. Kostnadene beregnet ut fra nivået på kommunedelplanen, altså man har en mer overordnet vurdering av kostnadene enn videre i neste planfase. Og metoden handler om anleggskostnadene først og fremst, altså kostnadene ved å bygge dobbeltsporet, drifts- og vedlikeholdskostnader,
og operatørkostnadene, altså kostnadene som togselskapene har for å bruke dobbeltsporet. Vi har laget en egen presentasjon på nettsidene våre om metoden man bruker for å beregne kostnader. For de ikke prissatte konsekvensene kommer også korridor vest-vest ut og blir rangert som nummer én, mens korridor midt blir rangert som nest best og korridor øst som dårligst. Den vesentligste forskjellen mellom korridor vest og midt er knyttet til naturmangfold, mens det for korridor øst også handler om beslag av dyrka mark og landskapsverdier. Bane NOR har derfor anbefalt korridor vest og frarådet de andre korridorene, og vi mener at de andre korridorene er vesentlig dårligere enn korridor vest, og vil derfor være i strid med nasjonale jernbaneinteresser. Vi har derfor anbefalt korridor vest. Litt om måloppnåelse, som er basert på InterCity sine overordnede mål. Og det, her peker det seg ut det som går på miljøvennlig transportsystem. Her er vesentlig forskjell mellom alternativene når det gjelder klimagassutslipp. Korridor øst har over 23% større klimagassutslipp enn korridor vest, mens midt har 11%. Også mål om å begrense arealinngrep. Her har korridor øst 93% mer beslag av dyrka mark enn korridor vest. Samlet sett har vest minst alvorlig inngrep i viktige områder for naturmiljø, naturressurser, landskaps- og kulturmiljø, og anses derfor å ha oppfylt målet. For de øvrige målene er det ikke registrert vesentlige forskjeller. Så over til anbefalt alternativ. Kommunestyret i Råde og bystyret i Fredrikstad har fulgt Bane NORs anbefaling og besluttet og vedtok 10. og 17. september i år å legge kun korridor vest ut på høring. Korridor vest på strekningen mellom Haug korridor vest, unnskyld. På illustrasjonen til høyre kan du se nytt dobbeltspor i blå farge. Nytt dobbeltspor ligger i dette alternativet lengst vest av alle alternativ og krysser over Kjelleråsen, Strømnesåsen og Kil før Ørmen. Videre så ligger alternativet i vestre del av Ørmen og krysser Seutelva ved Onsøy stasjon. Nye Råde stasjon ligger i dette alternativet ved Arneberg. Det ser man på bildet øverst til venstre. Og på bildet under så ser man tunnel på hugget etter man har passert Katrineklova og Ørmenåsen. Videre så har man den såkalte felleskorridoren som er lik for alle alternativ. Her går det videre fra Skogstrand og gjennom Korveknoten og videre ned til Seut. På bildet til venstre øver så ser man da Korveknoten, hvor man går i stort sett tunnel gjennom ytterkant. Videre så ser man innover mot Seut. Ja, og det som skjer nå, det er at vi har en høringsperiode fram til 13. november. Planbeskrivelse med konsekvensutredning, plankart, bestemmelser, risiko- og sårbarhetsanalyse og øvrige rapporter nå på høring for gjennomsyn og tilbakemelding. Vi håper vi får mange innspill. Alle innspill i høringsperioden vil bli vurdert og oppsummert i en egen rapport. Innspill kan føre til endringer eller justeringer i planene. Og vi trenger innspill fra nærmiljøet og offentlige myndigheter for å få en best mulig plan. Og få innspill til hva vi skal se på videre i reguleringsplanfasen.
Videre så har vi en nettside hvor vi har lagt ut dokumenter og rapporter som du finner samlet under fanen kommunedelplan. Her kan man også finne under visualiseringer en film som viser foreløpig plassering av dobbeltsporet. Så finner man også en kartløsning der man kan se på korridorene, alternativene og båndleggingssonen for det anbefalte alternativet, og man kan søke opp eiendommer på adresse eller gårds- og bruksnummer. Og hvis man scroller seg nedover, så kan man se nyheter. Så vil vi oppfordre til å melde seg på nyhetsbrevet, og da må man i så fall ta kontakt på den kontakt oss-knappen. Og hva skjer fremover? Nå har vi en fase som nevnt med høring offentlig ettersyn som varer i 6 uker frem til 13. november. Vi har merknadsbehandling i etterkant av det, høst tidlig vinter 2021. Så har vi bearbeidelse og eventuelt revidering av planforslaget tidlig vinter 2021. Og så har vi kommunal saksforberedelse som foregår da i den prosessen her i vår 2021. Og videre så håper vi på politisk sluttbehandling av kommunedelplanen helst før sommeren 2021. Og så er det sånn at det er gjennom den prosessen her med kommunedelplan og videre på reguleringsplan at man sikrer areal til utbygging av nytt dobbeltspor. Og vi på prosjektet jobber videre som planlagt med denne kommunedelplanen.